Leksjon 1. Familiebånd. Min bestefar, bror og onkel allmenn i familien min. Det interessant. Familiedynamikk kan være ganske unik. Ja, og moren min en kvinne som balanserer det hele vakkert. Det må være fint å ha sterke mannsfigurer rundt seg. Definitivt. Og bestemoren min bringer en slik varme til familien vår. Bestemødre har ofte den spesielle tusjen, gjør de ikke? Det gjør hun. Historiene hennes forbinder vår familiehistorie på en meningsfull måte. Jeg elsker å høre familiehistorier, de hjelper oss å forstå røttene våre. Nøyaktig. Det fantastisk å se hvordan hver generasjon bidrar. Leksjon 2. Fruktdesserter. Jeg har sett de fruktene før, men aldri tenkt på å bruke dem i desserter. Det høres morsomt ut å eksperimentere med forskjellige smaker, ikke sant? Absolutt. Jeg tror de kunne gi klassiske oppskrifter en unik vri. Ja. Tenk deg en terte med disse fruktene, det ville vært herlig. Det en god idé. Jeg vil gjerne prøve å lage en fruktsalat også. En fargerik fruktsalat kan være så forfriskende, spesielt om sommeren. Og det sunt, noe som gjør det enda bedre. Nøyaktig. I tillegg kan du være kreativ med presentasjonen. Jeg gleder meg til å prøve det. La oss planlegge en matlagingsdag snart. Leksjon 3. Tilgangskontroll. Det vanskelig å kontrollere hvem som har tilgang til sensitiv informasjon på nettet. Det derfor det viktig å være forsiktig med dataene våre, ikke sant? Nøyaktig. Å dele for mye kan føre til alvorlige personvernproblemer. Jeg helt enig. Å bruke sterke passord en god start. Ja, og aktivering av tofaktorautentisering legger til enda et lag med sikkerhet. Det gode tips. Hva annet kan vi gjøre for å beskytte oss selv? Regelmessig oppdatering av programvare hjelper også med å fikse sårbarheter. Det gir mening. Å holde seg informert om sikkerhet avgjørende. Sikkert. La oss holde hverandre oppdatert på nye tips vi finner. Leksjon 4. Lagånd. Jeg pleier å støtte hjemlandets lag under konkurranser. Det flott. Nasjonal stolthet kan være så oppløftende under spill. Ja, men jeg setter pris på alle de talentfulle utøverne fra andre land også. Absolutt. Det inspirerende å se slik dyktighet og engasjement over hele verden. Sport bringer virkelig folk sammen, gjør det ikke? Det gjør de. Det fantastisk å feire talent, uavhengig av nasjonalitet. Jeg elsker hvordan sport kan skape vennskap på tvers av landegrenser. Nøyaktig. Det handler om samhold og respekt for hverandre. La oss se en kamp sammen en gang, det blir gøy. Leksjon 5. Søvnplan. Det et godt råd. Ikke glem å opprettholde en konsekvent søvnplan. Selv i helgene, ikke sant? Det så lett å falle ut av rutinen. Ja. En god søvnplan holder kroppen vår synkronisert.
Jeg opplever at jeg føler meg så mye bedre når jeg holder meg til det. Samme her. Det påvirker virkelig humøret og energinivået vårt. Nøyaktig. Det er også viktig for den generelle helsen. La oss minne hverandre på å følge med på søvnen vår. Det vil jeg gjerne. Litt ansvarlighet kan gå langt. Sikkert. La oss prioritere søvn sammen. Leksjon 6. Avbestillingsregler. Når jeg bestiller en reise, lurer jeg alltid på om avbestillingsregler. Det er en smart vurdering. Er de vanligvis fleksible? Det kommer an på selskapet, men mange er ganske imøtekommende. Det er godt å vite. Hva bør folk se etter disse retningslinjene? De bør sjekke om det er noen gebyrer for kanselleringer eller endringer. Det gir mening. Jeg foretrekker en plan som tilbyr gratis kanselleringer. Absolutt. Det gir trygghet når du planlegger reise. Har du noen gang måttet avlyse en reise og møtt utfordringer? Ja, en gang måtte jeg endre planer, men heldigvis var politikken nyttig. Leksjon 7. Handleliste. Bare vanlig kumelk, takk. Skjønner det. Jeg skal sørge for å hente ferske råvarer også. Det høres perfekt ut. Frisk frukt og grønnsaker er viktig. Det er de virkelig. De gjør måltider så mye sunnere og smakfullere. Nøyaktig. Er det noen spesifikke frukter du vil at jeg skal ta? Hva med litt jordbær og bananer? De er mine favoritter. Gode valg. Jeg skal også se etter sesongens grønnsaker. Det ville vært fantastisk. Ferske ingredienser utgjør hele forskjellen. Jeg gleder meg til å lage noe deilig med dem. Leksjon 8. Utmerket service. Vi forstår viktigheten av å yte utmerket service til alle våre gjester. Absolutt. Det gjør en så stor forskjell i deres opplevelse. Ja, når gjester føler seg verdsatt, er det mer sannsynlig at de kommer tilbake. Det er sant. En innbydende atmosfære kommer langt. Det handler om å skape minneverdige øyeblikk for dem. Nøyaktig. Hver interaksjon teller, uansett hvor liten. La oss brainstorme nye måter å forbedre tjenesten vår på. Jeg elsker den ideen. Kontinuerlig forbedring er nøkkelen. Sammen kan vi skape en enda bedre opplevelse for alle. Leksjon 9. Kunderekkevidde. For å nå ut til kunder effektivt, lager jeg et nettsted. Det er et smart trekk. En nettside kan vise frem tilbudene våre på en fin måte. Ja, og jeg vil bruke sosiale medier for å promotere det videre. Flott idé. Sosiale medier er et kraftig verktøy for engasjement. Nøyaktig. Det hjelper oss å få kontakt med et bredere publikum. Hvilke plattformer har du tenkt å fokusere på? Jeg tror Instagram og Facebook vil være det beste for visuelle. Jeg er enig. Visuelt innhold kan virkelig tiltrekke seg oppmerksomhet.
La oss samarbeide om noen kreative ideer til innleggene våre. Leksjon 10, midtpunkt i stuen. Det ble kjempebra. Det er nå et midtpunkt i stuen min. Det er fantastisk. Et godt midtpunkt kan virkelig binde et rom sammen. Ja, det trekker blikket og gir karakter til rommet. Hva brukte du til å lage den? Jeg kombinerte noen livlige farger og teksturer for en innbydende look. Høres vakkert ut. Jeg elsker når innredning reflekterer personlig stil. Nøyaktig. Det gjør at plassen føles mer som hjemme. Jeg vil gjerne se den. Kanskje jeg kan få litt inspirasjon til stedet mitt? Selvfølgelig. La oss snart ha et lite dekorasjonsvindu. Leksjon 11, frokostplaner. Høres bra ut. Hva skal vi ha til frokost? Hva med litt toast og kaffe? Det er en klassisk kombinasjon. Det høres perfekt ut. Jeg elsker å starte dagen med en varm kopp kaffe. Jeg også. Og toast kan være så allsidig, vi kan legge til forskjellige pålegg. Absolutt. Jeg liker avokado på toast, det er sunt og deilig. Det er et godt valg. Jeg kan gå for peanøttsmør og banan. NAM. Det er også et velsmakende alternativ. La oss lage mat. Ja, jeg gleder meg. Frokost er dagens beste måltid. Det er det virkelig. La oss gjøre det til et morsomt morgenritual sammen. Leksjon 12, papirhandel. Vel, glad shopping. Ha det gøy med det nye brevpapiret ditt. Takk. Jeg er veldig spent på å plukke ut noen kule forsyninger. Skrivesaker kan være så gøy, spesielt med alle fargene og designene. Jeg vet, ikke sant? Jeg elsker å bruke pene notatbøker og fargerike penner. De kan virkelig inspirere til kreativitet i arbeidet ditt. Nøyaktig. Dessuten gjør det morsommere å studere. Har du en favoritttype skrivesaker? Jeg er en stor fan av klistrelapper, de hjelper meg å holde orden. Flott valg. La oss se hvilke unike gjenstander du kan finne i dag. Leksjon 13, nasjonalparkbesøk. Det er en nasjonalpark ikke langt unna her. Virkelig? Er det lett å komme dit med offentlig transport? Ja, det er ganske tilgjengelig. Busstjenesten går direkte dit. Det er praktisk. Jeg elsker å utforske parker og natur. Jeg også. Det er en fin måte å unnslippe byen litt. Hvilke aktiviteter kan vi gjøre der? Turstier og naturskjønn utsikt er definitivt høydepunkter. Høres perfekt ut. Jeg vil gjerne ta noen bilder av landskapet. La oss planlegge en dagstur snart for å nyte den friske luften og skjønnheten. Leksjon 14, historiske oppfinnelser. Oppfinnelsen jeg leste om var en elektrisk maskin som ble brukt til å registrere aksjekurser. Det høres fascinerende ut. Hvordan fungerte det nøyaktig? Det automatiserte prosessen, noe som gjorde det mye enklere for handelsmenn.
Det må ha endret måten folk investerte i aksjer på. Absolutt. Det var et betydelig fremskritt innen finansteknologi. Slike innovasjoner kan virkelig forme hele bransjer. Ja, og de fører ofte til flere oppfinnelser. Jeg elsker å lære om hvordan teknologien har utviklet seg over tid. La oss utforske flere oppfinnelser neste gang. Det er så interessant. Leksjon 15. Barnekirken. Det anses vanligvis som dårlig for barn å sitte gjennom lange tjenester. Derfor har mange kirker en egen barnekirke eller søndagsskole. Nøyaktig. Det holder dem engasjert og lærer på deres nivå. Det er viktig for dem å føle seg inkludert samtidig som det er tilpasset alder. Ja, og det lar foreldre fokusere på tjenesten uten distraksjoner. Jeg synes det er en god idé å ha en egen plass for barn. Absolutt. Det fremmer en følelse av fellesskap blant unge medlemmer. La oss diskutere hvordan vi kan støtte disse programmene i vårt område. Det vil jeg gjerne. Det er viktig å pleie neste generasjon. Leksjon 16. Gruppestørrelse. Selvfølgelig. Hvor mange personer vil være i gruppen din? Vi blir 20 totalt. Er det håndterbart? Ja, det høres ut som en morsom gruppe for aktivitetene våre. Det synes jeg også. Den er stor nok til å ha mangfold, men liten nok til å holde seg organisert. Nøyaktig. Det blir lettere å koordinere planer med det antallet. Hvilke aktiviteter synes du vi bør inkludere? Jeg foreslår noen lagbyggingsøvelser og spill for å bryte isen. Flott idé. Det vil hjelpe alle til å føle seg mer komfortable. La oss sørge for å planlegge noen hyggelige øyeblikk for alle. Leksjon 17. Trening og hobbyer. Jeg tar av tid til trening og hobby jeg liker. Det er en god idé. Hva med å sette grenser for å beskytte den tiden? Absolutt. Det er viktig å prioritere det som gjør oss lykkelige. Ja, og det bidrar til å opprettholde en sunn balanse mellom arbeid og privatliv. Jeg prøver å planlegge treningsøktene mine akkurat som alle viktige avtaler. Det er smart. Jeg burde gjøre det samme med hobbyene mine. Det handler om å få tid til det vi elsker. La oss oppmuntre hverandre til å holde fast ved våre rutiner. Definitivt. Å ha et kompissystem gjør det lettere å holde seg engasjert. Leksjon 18. Australian Outback. De tørre avsidesliggende områdene i Australia, kjent som Outback, er fascinerende. Ja, de inneholder flere sand- og steinete landskap, ikke sant? Nøyaktig. Det er et unikt miljø med sin egen skjønnhet. Jeg vil gjerne utforske Outback en dag. Det virker så eventyrlig. Det er det virkelig. Storheten og isolasjonen kan være ganske fengslende. Tror du det er lett å reise rundt i disse områdene? Det kan være utfordrende, men det er turer tilgjengelig for besøkende. Det høres ut som en fin måte å oppleve det trygt på. La oss planlegge en tur dit en dag for et uforglemmelig eventyr.
Leksjon 19. Litterære mysterier. Bøkenes verden kan være et vedvarende mysterium for motstanderne av sataniske vers. Det er et spennende tema. Hva synes du er mest fascinerende med det? Det reiser spørsmål om tolkning og ytringsfrihet. Absolutt. Litteratur utfordrer ofte samfunnsmessige normer og tro. Noen synes det er truende, mens andre ser det som kunst. Det er interessant hvordan ulike perspektiver kan føre til så sterke følelser. Ja, og det er viktig å diskutere disse forskjellene åpent. Jeg er enig. Å forstå ulike synspunkter beriker leseopplevelsene våre. La oss dykke dypere inn i litterære diskusjoner neste gang. Leksjon 20. Beach Getaway. Jeg vurderer en strandferie et sted med fantastiske kystlinjer. Det høres fantastisk ut. Har du en bestemt plassering i tankene? Jeg har tenkt på å besøke en tropisk øy eller en kystby. Begge alternativene høres herlig ut. Jeg elsker å slappe av ved havet. Jeg også. Lyden av bølger er så beroligende. I tillegg er det så mange morsomme aktiviteter å nyte på stranden. Nøyaktig. Svømming, snorkling og sandvolleyball er alle gode alternativer. La oss planlegge denne turen sammen. Det blir en fantastisk opplevelse. Jeg kan ikke vente. En strandferie høres ut som den perfekte flukt. Leksjon 21. Middagsplaner. Ikke verst. Jeg planlegger å lage middag i kveld. Og virkelig? Hva lager du? Jeg tenker å lage en deilig pastarett med hjemmelagesaus. Det høres fantastisk ut. Jeg elsker pasta. Hva slags saus lager du? Jeg skal bruke ferske tomater, hvitløk og basilikum til en klassisk marinara. NAM. Det høres så friskt og smakfullt ut. Har du en hemmelig ingrediens? En klype sukker hjelper alltid med å balansere surheten i tomatene. Det tipset skal jeg huske. Setter du den sammen med noe? Ja, jeg serverer den med en enkel salat og hvitløksbrød ved siden av. Leksjon 22. Mangfold i arbeidsstyrken. Det er sant. Det kan føre til en mer mangfoldig og inkluderende arbeidsstyrke. Absolutt. Mangfold bringer ulike perspektiver og ideer til bordet. Det forbedrer virkelig kreativiteten og problemløsningen i team. Ja, og det er med på å skape et mer dynamisk arbeidsmiljø. Jeg tror bedrifter har stor nytte av å omfavne inkludering. Definitivt. Det fremmer en følelse av tilhørighet for alle involverte. I tillegg tiltrekker det seg et bredere spekter av talenter. Nøyaktig. Det er en vinn-vinn-situasjon for både ansatte og arbeidsgivere. La oss gå inn for disse verdiene på arbeidsplassen vår. Leksjon 23. Presentasjonsferdigheter. Jeg har også holdt noen presentasjoner. Det er en ferdighet verdt å mestre. Det er flott. Og presentere kan virkelig øke selvtilliten din. Ja, og det bidrar til å forbedre kommunikasjonsferdighetene totalt sett. Jeg er enig. Hvilke tips har du til noen nye til å presentere?
Øvelse er nøkkelen. Å kjenne materialet godt gjør en stor forskjell. Det høres nyttig ut. Jeg skal prøve å øve mer før min neste. Å engasjere seg med publikum kan også gjøre presentasjonen din mer effektiv. Det er et godt poeng. Jeg skal jobbe med å få øyekontakt og stille spørsmål. Du kommer til å gjøre det bra. Det handler om å få kontakt med lytterne dine. Leksjon 24. Ordne transport. Det høres bra ut. Kan vi også ordne transport til hotellet? Absolutt. Jeg kan hjelpe med det. Foretrekker du taxi eller shuttle? En shuttle ville vært mer økonomisk, tror jeg. Flott valg. Transport er vanligvis mer praktisk for grupper. Ja, og de slipper deg ofte rett ved hotellinngangen. Nøyaktig. Jeg sjekker timeplanen og bestiller den for oss. Takk. Det tar en belastning fra tankene mine. Ikke noe problem. La oss sørge for at alt er ordnet før vi drar. Høres ut som en plan. Jeg setter pris på din hjelp. Leksjon 25. Lokale forestillinger. Jeg har spilt i rundt 5 år nå, og av og til opptrer jeg på lokale kaféer. Det er kjempebra. Det må være spennende å dele musikken din med andre. Det er det virkelig. Atmosfæren på disse kaféene er så varm og innbydende. Jeg kan tenke meg. Spiller du originale sanger eller covers? For det meste omslag, men jeg har begynt å inkludere noen av mine originale stykker. Det er fantastisk. Det er en fin måte å vise frem talentet ditt. Takk. Jeg liker utfordringen med å opptre live. Jeg vil gjerne komme og se deg spille en gang. Det ville vært flott. Jeg gir deg beskjed når min neste konsert er. Leksjon 26. Hotellbestilling. Det høres bra ut. Vennligst bestill det for meg. Greit, rommet ditt er booket. Nyt oppholdet ditt. Takk. Jeg setter pris på at du tar vare på det for meg. Ikke noe problem. Det er min glede å hjelpe. Trenger du noe annet? Bare detaljene om innsjekkings- og utsjekkingstider vil være nyttige. Sikker? Jeg sender deg all informasjon du trenger. Perfekt. Det gjør planleggingen så mye enklere. Jeg er glad for å høre det. Ha en flott tur. Takk igjen. Jeg ser virkelig frem til det. Leksjon 27. Jobbroller. Anna tok seg en jobb med å passe andres barn. Det høres givende ut. Hvordan har hun funnet det så langt? Hun elsker det. Barna underholder henne. Det er fantastisk. Det må være tilfredsstillende å være med på å forme livene deres. Absolutt. Det er et stort ansvar, men hun nyter hvert øyeblikk. Og Louise passet på huset, ikke sant? Ja, hun holder alt i orden og tar seg av gjøremålene. Det er flott at de begge fant roller som passer dem godt. Definitivt.
De utgjør et flott team som balanserer ansvaret deres. Leksjon 28. Møte nye mennesker. Hei, jeg heter Jack. Hva heter du? Jeg er Lisa, hyggelig å møte deg. Hyggelig å møte deg også, Lisa. Hvordan har du det i dag? Jeg har det bra, takk. Bare nyter dagen. Det er flott å høre. Har du vært her før? Nei, dette er min første gang. Jeg gleder meg til å utforske. Du kommer til å elske det her. Det er så mye å se og gjøre. Jeg gleder meg til å sjekke alt. Noen anbefalinger? Absolutt. Jeg vil foreslå å besøke det lokale markedet. Det er livlig og morsomt. Leksjon 29. Bålminner. Vi satt rundt et bål om natten og sang sanger. Det høres ut som en morsom opplevelse. Har du stekt marshmallows? Ja, vi ville steke marshmallows og lage esmores. Det er det beste. Bålsanger samler alltid alle. Nøyaktig. Det skaper en så varm og vennlig atmosfære. Har du en favorittbålsang? Jeg elsker å synge Kumbaya, det er en klassiker. Det er et godt valg. Det fanger virkelig campingånden. La oss planlegge en campingtur. Jeg vil gjerne gjenoppleve de øyeblikkene. Leksjon 30. Rimelige priser. Er prisene rimelige i den butikken? Ja, de har ofte gode salg og rabatter. Det er fantastisk. Det er alltid hyggelig å finne gode tilbud. Absolutt. Jeg elsker å shoppe når jeg kan spare penger. Har du noen favorittgjenstander du vanligvis ser etter? Jeg sjekker alltid etter klær og hjemmeinnredning. Det er gode valg. Det er gøy å friske opp garderoben. Definitivt. La oss gå på shopping sammen neste gang. Høres ut som en plan. Jeg gleder meg. Leksjon 31. Overskuddsfordeling. Når man diskuterer allokering av fortjeneste og tap, er det viktig å finne en rettferdig balanse. Jeg ser hvor du kommer fra. Hva med å vurdere en prosentbasert tilnærming? Det kan fungere bra. Det sikrer at alle får en rettferdig andel basert på deres bidrag. Nøyaktig. Dessuten motiverer det alle til å jobbe hardere for bedre resultater. Høyere. Åpenhet i prosessen er også avgjørende for å opprettholde tilliten. Absolutt. Tidlig kommunikasjon kan forhindre misforståelser blant teammedlemmer. La oss utarbeide et forslag som skisserer denne tilnærmingen til vårt neste møte. God idé. Jeg tror det vil hjelpe oss å gå jevnt videre. Jeg gleder meg til å se hvordan denne planen utvikler seg. Leksjon 32. Segregeringslover. I USA, spesielt i sør, var det segregeringslover som forbød svarte og hvite å blande seg. Det er en urovekkende del av historien. Det er vanskelig å tro at slike lover eksisterte. Ja, det fremhever virkelig de dype splittelsene i samfunnet på den tiden.
Disse lovene påvirket så mange aspekter av livet, fra skoler til offentlige fasiliteter. Nøyaktig. Det er viktig å huske denne historien for å forstå hvor langt vi har kommet. Og å erkjenne at det fortsatt er arbeid å gjøre for likhet og rettferdighet. Absolutt. Diskusjoner som dette er avgjørende for bevissthet og endring. La oss fortsette å utdanne oss selv og andre om disse problemene. Definitivt. Kunnskap er makt i kampen mot diskriminering. Leksjon 33. Forhandlingsstrategier. Det er sant. Hvilke andre forhandlingsstrategier bruker du vanligvis? Jeg starter ofte med å bygge relasjoner med den andre parten. Det bidrar til å skape en positiv atmosfære. Det er en flott tilnærming. Å etablere tillit kan føre til bedre resultater. Ja, og jeg liker også å forberede meg grundig, kjenne mine mål og grenser. Det er smart. Å være godt forberedt gir deg selvtillit under forhandlinger. Jeg er enig. I tillegg kan det være fleksibel hjelpetid med å finne felles grunnlag. Absolutt. Noen ganger fører kompromisser til de beste løsningene for alle. La oss dele våre erfaringer og lære av hverandre for å forbedre ferdighetene våre. Det vil jeg gjerne. Vi kan bli bedre forhandlere sammen. Leksjon 34. Middagsideer. Hei, jeg har lyst på noe deilig til middag i kveld. Noen ideer? Hva med å prøve en hjemmelaget pastarett? Det er alltid en hit. Det høres fantastisk ut. Jeg elsker pasta, det er så allsidig. Nøyaktig. Du kan legge til alle ingredienser du liker, fra grønnsaker til kjøtt. Hva med en kreme alfredo-saus? Det er en av mine favoritter. Ja. Jeg kan allerede forestille meg hvor deilig det ville være. La oss samle ingrediensene og lage mat sammen. Jeg er med. Matlaging kan være så gøy, spesielt med godt selskap. Jeg kan ikke vente. Det blir en smakfull kveld. Leksjon 35. Filmlørdager. Hva liker broren din å gjøre på lørdag ettermiddag? Han elsker å gå på kino med vennene sine. Det er deres helgetradisjon. Det høres gøy ut. Hva slags filmer ser de vanligvis? Hovedsakelig tegneserier og actionfilmer. De elsker et godt eventyr. Tegneserier er flotte for alle aldre. De bringer alltid frem minner. Nøyaktig. Det er fint å ha noe lett å glede seg over. Snakker han noen gang om filmene etter at han kommer tilbake? Ja, han deler ofte favorittscenene og karakterene sine med oss. Det må være en fin måte for ham å knytte bånd til vennene sine også.